ja, det har jo vært da punkter hvor jeg har vært veldig irritabel. Men jeg har jo to måter jeg kan reagere på etter tap da, enten å bli veldig sint eller mer, eller hva skal jeg si? Jeg må jo si at du har jo de fem sørgestadiene. Ok, og de er? Hva er det du... Skal jeg google det? Ja, du... jeg tror altså du begynner med sinne. Kan det stemme? Jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg fikk det ikke opp her. Sørgestadiet ja, heter det. Ja, det er stages of grief da på engelsk. Ja, der kom det opp noen greier. Skal vi se. Det er kanskje bare en ja, er, oversettelse som ikke finnes. Denial. Anger. Ja, altså jeg går ofte rett på anger da, med en gang. Depression, acceptance og bargaining. Ja, nei fordi anger og depression, det er ikke alltid begge kommer, men en av de kommer i hvert fall veldig ofte. At det er ikke måte på hvor mange ganger jeg har tapt og endt opp med at altså det her kan jeg ikke fortsette med. Jeg vil ikke føle meg sånn igjen, og hvis jeg skal spille på denne måten, så må jeg bare legge opp. Og på en måte, i tillegg den angsten, jeg kjente spesielt på det under VM i 2016, der jeg lå under etter åtte og ja, for så vidt niende parti, men spesielt etter åttende parti, at jeg tenkte sånn, hvordan kan jeg møte opp på en sjakkturnering igjen etter liksom ha opplevd det som jeg så på som altså den største ydmykelsen som jeg kunne se for meg på brettet da. Altså, hvordan kan jeg noen gang komme tilbake etter det? Nå snudde jeg heldigvis matchen, så jeg slapp å... Så element av skam, liksom? Ja, definitivt. Det var en av online-turneringene i fjor, hvor jeg tapte mot Nakamura i semifinale etter Tramageddon. Og da var jeg sånn, jeg ble ikke sint. Men det var litt samme at jeg bare la meg på bakken, på gulvet i fosterstilling nærmest. Yes. Og jeg tenkte, altså, hvordan skal jeg tåle det her? Hvordan skal jeg komme meg gjennom det her? Og så var det sånn et par timer etterpå, så gikk det egentlig greit. Men det var en sånn akutt... akutt tilfelle av verden som... Rakna? Rakna, rett og slett.